Etter stor suksess med UCAT følger vi opp med en DoCAT. DoCAT er nyttig for deg som lurer på, hvordan skal jeg leve ut mitt beste kristne liv der ute? Jo, det kan vi besvare med 328 spørsmål. Inni denne boka kan du finne ut, hva er det jeg kan gjøre for å være best mulig katolikk i dette samfunnet? Hva er det kirken sier om for eksempel det politiske livet og hvordan vi skal delta samfunnsmessig? Et spørsmål som er kanskje veldig interessant, hvert fall spesielt for meg, men også i den tiden vi er i nå, er spørsmål 318, så nesten helt bakerst i boken. Og det er spørsmål om, kan kirken endre sin egen lære og tilpasse seg tidens ånd? Nå får dere en liten smakebit på hva slags svar det kan finnes i denne boken, så her kommer det. Trossannhetene er ikke på anbud. De avhenger ikke av store flertall, og eksisterer uavhengig av prosentandelen av befolkningen som for tiden er enig i dem. Kirken kommer aldri til å skrive om trosbekjennelsen. Videre kan ikke kirken endre antallet sakramenter, eller innholdet i dem, eller bestemme at det skal være flere eller færre enn de 10 bud. Kirken vil heller ikke endre den opprinnelige formen på sin liturgi eller sine bønner. Ikke desto mindre ville kirken synde mot den hellige ånd, dersom den ikke la ut alle sine følere overfor tidens tegn, som Gud bruker for å tale til oss også i dag. Innsiktene kirken får fra en slik prosess kan lede til en utdypning av kirkens lære. De vil likevel aldri erstatte den sikre og møysommelig ervervede læren som kirkens dogmer representerer. Nettopp innen sosiallæren er kirken forventet å fortsette å gjøre stadig bedre bruk av sitt utmerkede sett med verktøy i møte med samfunnsmessige, politiske og økonomiske endringer. Så her er det tydelig at DoCAT besvarer at, ja, at det er visse ting i kirken som er uforanderlige, det er evige og det er sånn de er. Men noen ting, det kan vi være med på å påvirke. Det er spennende. Men hvorfor skal jeg gidde å fokusere på handling? Holder det ikke bare å tro? Nei. Som vi i NUK har som motto, tro, fellesskap og handling. Det er like viktig å tro sånn som det er å bidra til fellesskapet og utøve vår kristne tro. Vårt samfunnsoppdrag her i verden som kristne katolikker er å gå ut utenfor kirkens vegger og bringe frem Guds kjærlighet til våre medmennesker. Og kanskje de også kan bli en av våre katolske brødre og søstre. Handling er derfor kjempeviktig, og da får du masse gode tips her.